det mange som forarget på deg for at du gjør dette, ja, som nettopp kaller deg for en som driver med pastisj. Dere kan forhåpentligvis se at det tydeligere tegnet, mens dette andre løser seg så sterkt opp at hvis du ikke vet hva du holder på med, så går det helt galt. Hans mål var at bildene skulle bli så levende at de sluttet å være kunst. Jeg tror jo på et upersonlig maleri, eller en upersonlig kunstart, hvor alle lærer av hverandre og forsøker å ta fra hverandre, liksom. Sånn som det var på Shakespeares tid. Det er jo til forveksling like bilder dere lager. Redd for å bli sett på som kopist, da. At man må faktisk gå inn på den lille lappen ved siden av bildet for å se hvem som har laget det. Er det målet ditt? Dyktighet når man skal male noe som skal se levende ut, det består jo i at man skal ta oljemaling og forvandle det til en sky, eller hud, eller en hest. Nerdrum har jo sagt, det husker jeg veldig godt, at han er opptatt av å lage historier, ikke bilder. Vasari, som er en sansemenneske, maler, arkitekt, forfatter, han skrev disse berømte biografiene over kjente malere, skulptører og arkitekter. Han tar det som en selvfølge at mennesker alltid har skapt bilder. Det er bare snakk om hvordan de har sett ut. Og hva var det de laget før syndfloden? Det er et stort perspektiv. Jeg holder en del malekurs og omvisninger på forskjellige museer. Og en ting jeg opplever er at når jeg går rundt og forteller om hvordan bildene er malt, så sier folk til meg etterpå at det er en helt ny tilnærming til en omvisning. At man faktisk snakker om maleriene. Og det er det jeg skal prøve å gjøre her i dag. Men først vil jeg begynne med et spørsmål. Og det er: hva har disse to til felles? Frankensteins monster og Pinocchio har det til felles at de begge ble laget av skulptører som var så dyktige at de ble levende. Og det er et gjennomgangstema gjennom hele historien hos grekerne på 400-tallet, hos japanerne på 700-tallet, hos nigerianerne på 1300-tallet. Originalitet er de feil man gjør når man etterligner sin mester. Jan Overtu heter jeg var elev av Odd Nerdrum for noen år tilbake. Gjennom 50 år har Odd Nerdrum blitt den mest kontroversielle maler i norsk historie. Maleriene hans er blitt kritisert for å være teatralske, melodramatiske og ikke minst gammeldagse. Siden 60-tallet har han skapt offentlig debatt i Norge og blir umiddelbart omtalt som et fenomen. Med sine ikoniske motiver er han blitt ansett som den største figurative maler i vår tid og oppsøkes av elever fra hele verden. Se på dette ansiktet her, så er det ikke noe overraskelse at jeg kommer til å påpeke at det er tykkere malt her oppe. Det har å gjøre med at alt dette andre er så veldig mørkt at han trenger ikke gå så lyst opp for at det skal virke lyst. Og det er også typisk for den tidlige Munch. Men hvordan kunne en fra dette lille landet bli en maler på linje med de gamle mestere? Hvordan fant han frem i en tid uten verkstedstradisjon? Det er på tide å legge ned penselen og reise til Amerika.
De siste 10 årene har USA vært foregangslandene for klassisk figurasjon. Det er her, på Manhattan, at Nerdrum hadde sitt gjennombrudd i Martina Hamilton Gallery på midten av 1980-tallet. Siden den gang har interessen for det figurative resultert i flere institusjoner og skoler i den klassiske retning som fikk en sjanse gjennom postmodernismen. Hei det. På Booth Gallery treffer jeg Nerdrums sønn Øde, som forbereder en ny utstilling av sin fars seneste bilder. Øde studerer malerhåndverket på Nerdrumskolen og har sett de utstilte bildene bli til de siste årene. Åpenbart har det skjedd mye i Nerdrums liv siden min elevtid på 1990-tallet. Sammenlignet med de første bildene han stilte ut i USA, utviser det vi nå ser en større malerisk variasjon og intensitet i historiefortellingen. Der hvor det tidligere var klare linjer, finner man i større grad tåkete overganger og en gråere farveholdning. Ja. Det som er det morsomme med sølvplettet er at det er mer gammelvestlig enn noen andre sølvpletter jeg vet om. Her er det jo et volum i landskapet. Men når man sammenligner med disse tingene som man har gjort de senere årene, så er det et enda større volum. Utviklingen er slående. De grove og oppløste fra ungdommen har returnert med fornyet kraft i form av sterkere volum og komposisjonsforståelse. Siden debuten har Nerdrums produksjon periodevis og tydelig forandret seg. Fra oppløste portretter og sosial realisme til arketypiske motiver. Noen har ment at Nerdrums apokalyptiske landskaper er originale. Selv har han imidlertid sagt at hans inspirasjonskilder er så mange at de fleste er umulige å oppspore. Men er de det? For å finne ut av det, må vi reise tilbake til landet hvor det hele begynte. Det er de mest subtile komplementærkontrastene, rød-grønne kontrastene jeg noensinne har sett, i hvert fall i 1800-talls norsk maleri. Altså. Ja. Det at man reduserer intensiteten i fargen så mye at det bare litt grann, det bare nesten en farveforskjell mer enn en valørforskjell, og så begynner det å vibrere. Det er helt utrolig. Altså. Ja, jeg har kommet så mange her på Nasjonalgalleriet og sentimentalisert over dette bildet. Ja. Og det slår meg noe Munch sa, det er kanskje en klisjé, men det er dette, jeg maler ikke det jeg ser, jeg maler det jeg så. Ja. Men hvis vi skal forstå det helt logisk, så er det snakk om minnebilder. Ja. Og, ikoner altså. Ja, og Munch var veldig opptatt av at dette er minne og sånn, men man kan vel kanskje si at det som er kvaliteten ved dette bildet er at helt universelt så minner det om et minne. Ja, altså den er simpelthen eviggjort det, og det, når vi ser Krog-sykepike opp mot dette, så blir det enda tydeligere. Du trenger jo ikke ha mistet noen, eller mistet søsteren din eller sånt for å kunne forstå dette, slik at han har allmenngjort det, og da blir det ikke bare Munchs erindring. Mens Krogsbildet, det er et innlegg i debatten om sykestell, liksom. Da tar vi den ultimate kvalitetstesten på et bilde. Vi skal myse. Ja. Da myser vi på dette bildet. Ser du hva som skjer? Det samler seg. De viktigste tingene trer frem, og de uviktige tingene forsvinner. Og så skal vi gjøre samme testen på døden i venteværelset. Så myser du. Ja, jeg venter fortsatt på at noe skal skje. Det skjer ingenting. Nei, det gjør ikke det. Nei. Så det er et dårlig bilde. Så hvis alt blir likegyldig, så blir alt likegyldig. Da er det ikke noe retning på det. Alt er like viktig her. Det er like viktig. Og det er det som også nærmere nevnt her, dette er som fullstendig basert på Rembrandt. Og det er så mye tyngre enn mange av hans mer akademiske samtidige. Og når du ser det selvportrettet til Munch som 23-åring, så er det liksom
det så mye mer gyllent og tyngre i valøren enn det man ser på reproduksjoner. Og der det jo helt, det som å snitte ta nesa på den unge Nerdrum, eller omvendt, altså det sånn, hvor begynner og hvor slutter det? Altså. 9. april 1940 okkuperes Norge av Tyskland. Edvard Munch har slitt med skattevesen i flere år, og ifølge hans venn Paula Gauguin skal han ha sagt at «Nå har alle de gamle spøkelsene krøpet ned i musehulene for dette ene store spøkelset». En januardag 4 år senere dør Munch i sitt hjem på Ekely. Det rundt denne tiden at det kjører en tankbil upåaktet over grensen til Sverige. Odd Nerdrum blir født som flyktning på en liten gård i Helsingborg 8. april 1944. Landflyktigheten skal henge igjen hos Nerdrum selv efter krigens slutt, men kommer til uttrykk først noen 10 år senere. I efterkrigstidens Oslo vokser Nerdrum opp under den pågående debatten om et fremtidig Munch-museum. Til tross for Munchs tidligere vilje om plassering vis-à-vis Vigeland på Frogner, nedstemmer byrådet malerens ønske, og museet åpner på Tøyen 14 år senere. I mellomtiden befinner Nerdrum seg på Steinerskolen, hvor lærer Jens Bjørneboe raskt legger merke til ham. I brev til foreldrene skriver han: «Jeg tror ingen innen lærerkollegiet har sett så besynderlige barnetegninger som dem Odd har laget i løpet av skoleåret. Odd pålegger seg ofte en meget streng selvdisiplin og har vanskelig for å forstå at ikke alle kan klare det. Han mild, drømmende og kjærlig, på alle måter en usedvanlig gutt.» Bjørneboe nevner at Nerdrum stadig snakker om å bli maler, og når han 8 år gammel og blir spurt om han vil bli brandmann eller pilot, så svarer han: «Jeg skal bli den nye Edvard Munch.» Midtveis i tenårene begynner han for alvor å holde ord. Direktheten og den gammelmestlige formen gjør at han raskt omtales som et fenomen, og alt i 20-årsalderen tar han inn elever. I 1967 har han sin første separatutstilling i Kunstnerforbundet, som oppnår den største publikumstilstrømning for en samtidsmaler på mange år. Men kritikerne lar seg ikke overbevise. Nerdrum blir gjenstand for imitasjonsbeskyldninger, for å ha dårlige anatomikunnskaper og for ulydighet overfor tiden. Odd Nerdrum, du har også blitt beskyldt for å koke i hop store teatralske scener. Jeg må si at jeg er både gammeldags og ny. Det finnes ikke noen tid i mitt liv. Jeg er tidløs. Etablissementets kalde front skal bli et problem for Nerdrums anerkjennelse i Norden. Først 10 år senere får han, i likhet med Munch, sitt gjennombrudd i utlandet. Sammenligner man deres ungdomsverker, ser man at uttrykkene ikke er typiske for deres tid. Munch, som også ble omtalt som et fenomen, malte grovt på lerretet. Hos begge malere er ører og andre elementer rundt hodet tåkelagt med den hensikt å fremheve ansiktet. Munchs hovedverk blir ifølge Nerdrum Det syke barn. Selv så han bildet alt som gutt da faren tok ham med til Nasjonalgalleriet. Malestrøkene, som ligger tykt på lerretet, er skrapt ned flere ganger. Motivet har Munch hentet fra en oppvekst med mye sykdom og død i familien. Teknisk og komposisjonsmessig deler bildet likheter med Jakobs velsignelse av Rembrandt. Det er kjent at Munch studerte den hollandske mesteren på denne tiden.
Det er helt rart for man ser på Munch på dette her, eller på det portrettet Carl Jensen gjelder, tilsvarende bilder fra den perioden her. Hvordan liksom alt holder på, liksom, det er rett før det faller fra hverandre, og så redder han det rett før det treffer bakken. Altså, sånn som det, med det strøket der. Det ene hvite strøket der, som gir volum til hele puten, og uten det strøket så blir hodet flatt, skyggen flatt, og hele puten blir flatt. Men det ene hvite strøket, det er helt ufattelig. Altså. Alt handlet egentlig om å streve seg frem til at man fikk serien til å se nøyaktig hvor han ville vi skulle og så videre. Men så senere, noen år senere, så snakker han om dette bildet. Og da begynner han å snakke om, ja, det var det første kubistiske bildet. Sier han det? Ja. Er det sant? Ja, det er mange tiår senere, så sier han, det var det første kubistiske bildet, og det var her jeg fikk det, det mye senere skulle gå enda lenger med og sånn. Det er en veldig rar ting med Munch også. Han hadde som, når jeg tenker på den norske malerihistorien, så er det 3 gamle malere. Og det er altså Hertwig, det er Munch og Nerdrum. Og en mann som Munch som hadde et så enormt ordentlig talent, og var ekstremt belest, ekstremt kultivert, og allikevel så drev han og snakket om at når han så disse såkalte ekspresjonistene, så følte han at han var blitt gammeldags. Altså at en så høyt kultivert person faller for det å gå etter moten. Veldig merkelig. Jeg tror kanskje det er et eksempel på at uansett hvor intelligent du er, så kan du miste det hvis du er omgitt av gale mennesker. Eller normale mennesker. Munch står imidlertid ikke alene blant de store malere fra Norge. Vi bestemmer oss for å ta reisen vestover for å studere en som kanskje har vært mer avgjørende for Nerdrum. Det med de lekende skyene i Nerdrums malerier, slik de tok form på 1980-tallet. Den animerte formoppfatningen, furutrærne som stadig dukker opp som søyler i bakgrunnene, perspektivforskyvningene som opphøyer og foreviger menneskene. Vi befinner oss i kystbyen Stavanger, hvor en i dag mindre kjent maler vandret gatene for 150 år siden. Det som var en landskapsskildrer av verdensformat, levet ut sin alderdom på fattigkassen og utførte sine siste verk på sammenlimte tobakkspapirer, nemlig Lars Hertevig. Hertevig er et unntak i en periode preget av nasjonalromantikk innen maleriet. Selv i bestillingsverker utviser han en intimitet som overgår de fleste portretter. Mens andre malte landemerker og kart for rike bønder, fokuserte Hertevig på naturens kuriøse påfunn. Individuelle naturformer dramatiseres til det fulle og skaper en vanvittig verden, hvor naturen har fått fullstendig overtak på menneskene. Det som slår meg med Hertevig er at jeg elsker hvert eneste tre i bildet hans. Her er det jo gamle furutrær som kjemper om livet. De er jo illustrert nesten som mennesker. Det er at han individualiserer hvert eneste tre, altså. Men jeg tenker at mesterstykket her er at han har fått inn så mange elementer uten at det blir rotete. Det kan på en måte minne litt om Leonardo. Ja. Jeg mener vel, Nerdrum har vel kalt dette landskapsmaleriets Mona Lisa. Jo, eller kanskje Sankt Anna. Det minner om Sankt Anna før den ble renset, faktisk. Ja, det kan du si. Ja. Vet du hva jeg tenker på nå? Det er min fars selvportrett som baby.
The Child, Ja. som kanskje det mest Hertwigske han har malt. Fordi det jo så direkte, på samme måte som dette. Og du har den samme veden forover. Alt foran veldig duse, og så har du jo dette furutreet i midten bak, som veldig typisk. Altså. Veldig aksentuert, ja. Ja, han gjør jo det samme hele tiden. Det jo en ting som ganske særegent for Hertwig og også for Nerdrum, dette med manipuleringen av perspektivet. Vi har jo snakket om det før, altså det treet der nede som blir et lite tre, men har proporsjonen til et stort tre, og da blir jo dette lenger bak helt enormt. Ja, spesielt med de menneskene der, de bitte små menneskene. De små menneskene der, hvor enormt det treet da blir, og så har du det i forhold til størrelse på dette treet lenger bak der. Hvor stort blir det når det kommer hit igjen? Det jo helt vanvittig. Nerdrum ble introdusert til Hertwig i 18-årsalderen, efter en mønstring av landskapsmaleren i Oslo. Hertwig-utstillingen på Kunstnernes hus i 1961 dannet grunnlaget for en figurativ bevegelse, og på 60-tallet laget Nerdrum landskaper direkte inspirert av bildene som henger på museet i Stavanger. Når dere hadde flyttet til Island, så malte han dette bildet med denne ene figuren i en båt som ligger på et sånt stort vann. Og i hvert fall da, om det ikke var tidligere, så snakket han om Hertwigs måte å gjøre vannet helt evig, altså elementet vann, ikke det at det en naturalistisk skildring av vannet i denne viken, men at det et vann til enhver tid da. Og ja, fordi han har faktisk, det faktisk jeg skimter litt bevegelse i vannet, men refleksene like klare. Ja, så det et paradoks. Altså, det høyeste treet som stikker opp der, hva proporsjonene mellom det treet og de menneskene i båten der? Og de menneskene i båten i forhold til den klippen som stikker frem der, de kan bare klatre rett opp på den. Men det jeg tenkte på at hvorfor det en effekt, og tulle med proporsjons- eller størrelsesforholdene. Hvorfor gjør det? Og da tenker jeg på disse dramaseriene, Games of Thrones og så videre, som klarer å overbevise folk om at det en slags eventyrlig atmosfære, og det klarer de jo ved å øke forskjeller. Ved å, la oss si at de drar på en reise da. Den ene dagen de på fjellet, og det sne, den andre dagen de i et sommerparadis. Altså det sånne store forskjeller som knekkes fra dag 1 til dag 2, og da virker det som en vidunderverden. Og da tenker jeg at det det samme som foregår her. Lars Hertwig ble født i 1830 på Borgøy, nord for Stavanger. I dag det kun grunnmuren som står igjen ved hans fødested, som huset en kvekerfamilie for 150 år siden. Vebjørn Sand og Odd Nerdrum plantet en blodbøk her under en markering i 1992, og vi spør noen lokale om hvor treet befinner seg. Men var den her? Men som så ofte med den sagnomsuste landskapsmaleren, har også dette gått tapt. Da Hertwig var ung, klappet han katten for å samle hår til pensler. Men provinsmaleren skulle tidlig få en velgjører som betalte for hans opphold i Düsseldorf, Tyskland, hvor han 22 år gammel studerte under hans gude. Hans eiendommelige oppførsel gjorde at han siden havnet på galehus og levde på fattigkassens regning. Og i den påfølgende perioden malte han sine mest betydningsfulle verk, ifølge Nerdrum. Gamle furutrær ble lavet i et møbelverksted i Stavanger, hvor han malte når det ikke var annet å sette ham til. Verket kanskje hans mest litterære landskapsbilde, med de fabelaktige furutrærne som slynger seg i forgrunnen. Som i flere alkymistiske verk fra denne perioden, trekker Hertwig jorden opp i himmelen, og himmelen ned på jorden. Dette noe Nerdrum spesielt har gjort bruk av i sine voksne arbeider.
I likhet med landskapsmaleren har han aldri vært naturalist, men har konsekvent tatt bruk av teknikker som øker intensiteten i historien han vil fortelle. Han kan jo ikke ha funnet alt dette på. Nå ser jeg for meg at han har gått rundt og flyttet på stener og kvist og kvas for å få dette motivet. Jeg tror nesten at mye av Gassgården kan ha vært en unnskyldning for å slippe alt dette nasjonalromantiske presset. Altså, men jeg tenkte på det samme. Altså, når man leser sånne historier, det er jo Blytt som nevner dette med at han kan ha stått og malt gamle furutrær når det skjedde. For det var på den tiden. Hvor han er ute og maler, og så kommer de skal hente ham til gårdsarbeidet, for han er liksom på legg da. Stemmer, ja. Og så sier Hertvig, «Ja, ser dere faren min, han henger der i skogholtet». Og så skjønner jeg at ok, nå må de bare la ham være i fred, for nå er han ikke helt til stede. Ja. Og når de da går, så knegger han og ler i skjegget, og så maler han videre. Altså. Og da er det inne på det som du nevner der, altså, at Hertvig har vært en sånn slags... Jeg tror vi kanskje har samme oppfatning der, at han har vært en slags Hamlet-figur. Eller en Amlet-figur. Altså, den originale fortellingen handler jo om dette med at han kommer på stedet når de dreper faren hans, og så denne filmen bryter han ut i en sånn sinnssyk latter. Og så skjønner jeg at nå har han blitt gal, så vi trenger ikke å ta ham. Og så hele tiden går han og planlegger hvordan han skal ta den hevnen. Da. At det er litt det samme med Hertvig, at han har laget en sånn rolle for at han skulle kunne være i fred. Altså. Måten disse enkelttrærne stikker ut på, og disse tåkete bakgrunnene. Som for å sitere Munch, som tenker og føler. Ja. Det var en julaften, hvor min far valgte å bytte ut grantreet med en furutre på grunn av fascinasjon til Hertvig. Vi ble veldig sure. Fordi man ser egentlig ikke hvor vakre furutrær kan være før man oppdager Hertvig. Dette med å manipulere perspektivet, som Hertvig gjorde, hvor han fikk det fra, om det var helt sånn, om han har sett noe, eller har fått en idé om det, eller om det var hans egen oppfinnelse på en eller annen måte. Ja, det er altså helt utrolig imponerende hvis du klarer å jukse det til. Svært aristotelisk over det der, altså. Verden slik den bør være. Kan være og bør være. Som med Munch og Nerdrum fikk Hertvig ingen god mottagelse i sitt hjemland,
og man kan bare ane hva som kunne blitt av ham om han hadde reist sammen med resten av kvekerne som emigrerte til Amerika på midten av 1800-tallet. Hei! Kom inn, tjenere! På et gammelt loftsatelier i Oslo treffer vi Per Lundgren, som var elev av Nerdrum på begynnelsen av 80-tallet. Unge malere hadde studert hos Nerdrum siden hans debut som 20-åring, men det var først under Lundgrens elevtid at Nerdrum-skolen ble et begrep. Det er sånn man har sett en gang, sånn som hele familien stuper ut på verandaen, så sier der er en liten pram som har slitt seg, liksom. Eller har det skjedd noe annet? Det er en liten båt som driver gjennom motivet. Det var under Lundgrens elevtid at Nerdrums sosialrealisme opphørte, og den tidløse verden trådte inn i bildene. Selv var Lundgren mest opptatt av landskapsmaleri, og i motivene hans ser man klare paralleller til Hertevig. Der Nerdrum var selektiv, forsøkte Lundgren å ta landskapsmaleren bokstavelig til lerretet. Så vi var alle studieturene... Lundgren forteller om romantikk- og realismeutstillingene på Kunstnernes hus, og serverer oss historier om Nerdrum-skolen. Studieturene til Stockholm og Amsterdam beskriver han som en sammenhengende rus, hvor elevene ble introdusert til det beste av europeisk kultur. Men studietiden var ikke motstandsfri. Våren 1989 gjennomgikk Lundgren opptaksprøver ved Kunstakademiet i Oslo. Juryen var positiv til et aktmaleri, men avslo likevel søknaden. Nerdrum skrev en kronikk hvor han konfronterte den daværende rektoren av skolen, som offisielt avviste alle innsigelser. Men jeg tvang meg til et intervju med rektor den gangen, som heter Stenka Rusova. Jeg tvang rett og slett å få en ordentlig forklaring på det, og hun beklaget alt sammen. Men det var altså en dame av hele komiteen som hadde lagt ned et veto. Og det veto hadde hun begrunnet selvfølgelig bare muntlig med å ha sagt at de hadde nok av elever fra Nerdrum der. Og det var 1. Men til gjengjeld så hadde jo Odd veldig mye god kontakt med pressen, så det kom med et veldig fint stort oppslag da, med bilde av akten og sånn i Aftenposten, med en direkte konfrontasjon mot akademiet, men de satt jo da strategisk helt rolig og fornektet at de hadde snakket med meg, eller at de hadde noe med saken å gjøre. Egentlig så søkte vi under falsk flagg til et falsk land, så vi var egentlig på avveie. Den hjelpen, eller den åpningen Odd ga oss sammen, det er jo den vi skal si, overlevde på, da, bokstavelig talt. Og da snakker jeg ikke om mat og drikke, da snakker jeg om å bygge opp unge mennesker liksom, til å kunne stå igjennom det andre hadde brukket nakken for. Du har jo på en måte i norsk maleri sånn totalt sett egentlig bare 3 gammelmesterlige malere. Og det er altså Hertevig, Munch og Nerdrum. Ja. Det skjer jo ting hos Krogh, det skjer ting hos Pettersen, men de er litterære på en helt annen måte. Ja. Altså. De holdt jo Hertevigs såkalte oljemalerier for å være de absolutt beste tingene han hadde gjort. Altså nå snakker jeg om den samtidsgenerasjonen som husket ham både som student og som et slags samtidsmenneske den gangen i 1914. Da var det jo 12 år siden Hertevig hadde dødd. Og som sagt, det andre som har etter min smak blitt alt for mye vektlagt, det er jo sånne fantasifulle ting som er laget, kanskje observert i en himmel bak, og så har han tvil på hva han skal bruke den himmelen til, og så har han laget noe med noe kull eller noe blyanter, og kanskje litt gouache og litt vannfarve og sånn i forkant, som er bare sånne løse ideer, og så ser man at det er veldig liten, hva skal jeg si, for noe liten kontakt mellom de elementene da. Og det er jo merkelig at det har i vår tid liksom blitt hentet frem som en blanding av sykdomsfragmenter eller diagnosebevis og sånn, mens det kanskje er bare ting som Hertevig kanskje ble sagt, det var bare noen små forsøk. Vil du si at Nerdrum på noen måte har brukt Hertevig, som vi spesielt så på da, direkte inn i sine egne bilder? Nei, men jeg merket det omslaget veldig da, sånn som Odd alltid var, og liksom, nå gjelder det liksom å få mest mulig ut av dette her nå, altså. Og da husker jeg det var akkurat i den overgangen fra 83, hvor han begynte å skjerpe inn veldig mye av figurasjonen sin, og bakgrunnene også, og gjennomføringen av detaljene, mursteinen og alt den tiden der.
så virket det som liksom altså det individuelle ved hver form liksom skulle fullføres helt. Du mener at Hertwig eventuelt ikke var en direkte innflytelse motivmessig, men rent sånn formmessig? Ja, form. Altså derfor Hertwig er jo veldig sånn D-treet, den stenen. Ja, helt riktig. Alt er liksom sett og gjort liksom med Guds vilje. Alt er skapt liksom. Veldig skulpturalt, men malerisk. Helt gjennomført, slakt, sterk slakt. Ja, spesielt bakgrunnen til Odd kan jeg huske, liksom fikk en annen type, for han dro jo mange av figurene ut. Aftenland. Ja, de løftet jo hele figurasjonen ut, ikke sant? Og fullførte landskapet med ting som var aksentuert, enten mot hvordan det brøyt horisonten, eller hvordan det lå liksom bak i motivet og glødet liksom som en episk detalj da. Det er jo det maleriet som heter Fallet. Hvor det var da hadde Odd vært i USA og hadde sett noen veldig sterke scener rundt omkring i New York og sånn, i hvert fall i downtown. Plutselig så kunne han ikke finne noen større interesse av å si at dette er et bilde fra Amerika, liksom. Plutselig så måtte han liksom løfte hele tematikken og alt sammen på et annet plan, som kort sagt skulle være tidløst. Men du mente at det skjedde med det bildet? Ja, det Fallet. Det var en intimscene med et svært vaskevannsfat foran og sånn. Altså under? Under der ligger et svært vaskevannsfat. Ja, vi holdt på jeg husker det vannet liksom skulle gjenta den der sirkelen som man hadde vært inne på før og sånn. Ja. At det kunne være liksom en fortørna type i den moderne verden da, for å si det sånn. Ja. Hele hans gemytt er liksom ikke å sneie innom ting, liksom, men ta det med full treff. Stå på i liksom, full guffe og full trøkk så lenge det varer. Det var et veldig sånn skille akkurat den gangen hvor dette Hertwig var til hjelp liksom, til å komme gjennom eller ut av sosialrealismen. Det begynner å gå opp for meg at landskapsmaleren fra Norges vestkyst har betydd mer for Nerdrum enn vi hadde ant. Likhetene ligger ikke kun i det lyriske skyer, furutrær og perspektivforskyvninger. I Nerdrums maleriske utvikling er Hertwig avgjørende. Plutselig beskues stilleben fra en portrettmalers synsvinkel, og i komposisjonene er selv det minste element gitt karakter og liv. Det er viden kjent at Nerdrum er sterkt påvirket av Caravaggio og Rembrandt. Hertwig trer imidlertid frem som en hittil ukjent påvirkning, og han skal vise seg som kun en av flere uløste kapitler i Nerdrums utvikling. Tilbake på Nasjonalgalleriet ser vi en siste gang på Borgøen. Men efter reisen til Vestlandet er Hertwigs hjemsted nesten ugjenkjennelig. Fra min elevtid husker jeg Nerdrum stadig referere til dette verkets omvendte perspektiv, og hvordan Hertwig brukte horisontale og vertikale linjer for å stramme opp sine motiver. Så er jo maleriet som sagt et av de såkalte hovedverkene til Hertwig. Det som gjorde veldig inntrykk på meg, det var akkurat den avstanden bak den linja som reiser liksom opp en kontur her. Og plutselig bak der sånn, så er det et uendelig landskap som øyet ikke greier å følge med i. Bare ved noen små kattehårspensler så har han greid å få til det greiene der altså. Det er sånn som man ser på alle store malere, at de har en sånn hang-up ting de tester ut på forskjellige måter til de treffer det. For jeg tenker på at det er en kobling til gamle furutrær her, i det at der har du et tre som kaster seg over et annet, går til angrep på det, ikke sant? Og her er det den skyen som du nevnte, som kaster seg over fjellet, og fjellet skvetter til siden, og det er fullt drama. Det er slåsskamp, altså. Uten at det er det som trenger seg på ved første såkalt øyekast. Ja. Hvis du har utholdenhet og interesse for et sånt maleri, så vil du se faktisk nye sider ved det hele tiden. Til og med den dag i dag, liksom 35 år etter jeg så det første gangen, så er det små ting som, hvordan kunne jeg overse det, liksom? Men senere, det tok jo veldig kort tid for Hertwig liksom ble skjøvet litt tilbake igjen, for det manglet jo liksom de store stofflige dramaene, liksom. De fortellende element som Odd alltid hadde med seg. Ja, det manglet jo liksom den opplagte store fortellingen.
før vi legger Hertwig-perioden bak oss, må vi enda lenger tilbake i tid, og se på en periode som skiller seg ut fra det vi har sett så langt. Reisen går videre i Nerdrums maleriske utvikling.